I dag skal vi se på en nyhet. Vi har fisket med den allerede. VMC Pike Rig. Følg med. Ok, da skal vi dykke litt ned I Pike Rig-systemet. Pike Rig da et konsept for å rigge softbaits til gjeddefiske. Altså gummi, type shadder, type bamf shad, boom shad, alt mulig sånne ting. Og det starter med to hovedpakninger her. Du har en Pike Rig Light. Den består da av 5, 10 og 15 grams vekter. Og så har man en Pike Rig Heavy. Den har da 15, 20 og 25 grams vekter med. Så litt avhengig av hvor du skal fiske, dybder og så videre, så har du en til hver I forhold til vekter du kan putte på. Når det gjelder selve riggen, så dette en rigg som VMC da mener perfekt lengdemessig til 18-25 cm lange jigger eller shadder eller sånne ting. Vi har testet det på en del av de størrelsene, og det er helt perfekt. Det fungerer veldig bra. I tillegg så finnes det også en belly-rigg, som jeg ikke har med her I dag, men som består kun av én krok. En treble-krok, og den veldig, veldig fin hvis du har litt mindre gummibaits da. I tillegg til de, så dette et komplett system. Så du kjøper riggene dine, og da har du jo to rigger der. Og så kan du I tillegg kun kjøpe refill weights. Altså du kjøper de vektene du trenger, har en hel hev av dem, og så kan du bare fylle på med akkurat det du trenger. Det helt genialt, du får kjøpt dem I 5, 10, 15, 20 og 25 gram, hvis ikke jeg tar helt feil. Du får også noen tungstenvarianter hvis man ønsker det. I tillegg til det, så jo også systemet bestående av skruer. Og det her det geniale kommer, fordi du har en medium skrue og en large skrue, og det kommer litt an på størrelsen på jiggen din. Her har du et eksempel. Måten jeg da bruker dette systemet på at jeg har en hel hev med løse skruer som da kjøpt inn. Og jeg skruer det bare ned I alle gummibaitsene mine. Og det som super enkelt da, at så lenge du har den ene riggen ved siden av, så det bare å putte på den. Og der har du en ferdigrigga, altså når du setter alt på, så har du da en ferdigrigga jig. Og så kan du da bare ta hva som helst av blylodd som du da har årløst, og sette på. Så det utrolig enkelt, veldig, veldig kult. Og ikke minst så sparer du en god del. Du trenger ikke ha egne separate huer om å drive med splitteringer og sånn hele tiden. Så vi synes I hvert fall dette her har vært veldig, veldig kult. Så som sagt, man kan ha noen rigger klare. De andre bare satt inn med skruer. Og så det quick fix. Bare bytte over. Og så du klar til å fiske, som blir det viktigste. Siste biten I konseptet med Pike Rig'en, det et swimming depth adapter. Den der også veldig genial, fordi jeg har en tidligere video på hvordan jeg liker å vekte med mine P2 og Otus, for eksempel, fra Rapala. Men med den løsningen her nå, så liker jeg heller å bruke swimming depth adapter. Det rett og slett et adapter som jeg setter på tuppen. Du trer det bare rett og slett gjennom øgla på betet du skal bruke, og så trer du da på den vekta du ønsker å bruke etterpå. Så fester du bare beteslåsen I fronten, og så den der helt klar og vekta. Her sitter den da med en 15 gram skalle, en Rapala Otus, og da kan du fiske den på den dybden du vil. Bare bytte ut vekta. Helt genialt konsept og vil fungere på hardbaits, hybridagn, hva enn det du fisker med, så den også kan varmt anbefales også. Det var det jeg hadde om VMC Pike Rig. Gi meg noen spørsmål hvis dere lurer på et eller annet. Nå det så grisevarmt her at nå skal jeg hoppe I fjorden, og så ses vi I neste video.